I denne videoen skal vi se på Pythagoras, og det Pythagoras-setningen sier, det er dette. Det er at hypotenusen i annen er lik katet i annen pluss katet i annen. Og den gjelder for rettvinklede trekanter, og kun for rettvinklede trekanter. Så det han sier er at denne siden her, som er hypotenusen, hvis du tar den i annen, så er den lik de to andre sidene i annen til sammen. Og det vi kan tolke det på en litt annen måte da, hypotenusen i annen, det vil si denne siden her, jeg kaller den for hypp. Hvis vi tar den i annen, så er det samme som arealet til et kvadrat som har like lange sider som hypotenusen. For arealet til et kvadrat, det er side ganger side. Nå står det S her, det er veldig morsomt. Det er en fordel. Så en side her, den er hypotenus, så den er hypp. Så arealet her er da hypotenusen i annen, som er det samme som det der. Så de to andre katetene da, det samme gjør vi her. Vi kan tegne et kvadrat, som da er like langt på alle sidene som den siden her. Og arealet av det kvadratet er da katet ganger katet, altså katet i annen. Og vi kan også se det på den siste her. Dette er også en katet, og arealet av et kvadrat som har katet som side, det er fortsatt katet i annen. Og det Pythagoras sier, det er at det arealet her, det skal være likt det arealet her pluss det arealet der. Og det kan vi se litt på nå da, med et eksempel. Så hvis jeg tegner en virkelig trekant da, for eksempel denne her, den ble litt stygg. Sånn. Den har da en side som er 3, en side som er 4, og en som er 5. Så skal vi sjekke at dette stemmer da. Så hvis jeg tegner arealet her, jeg tegner et kvadrat som er like langt i alle sider ut fra hypotenusen. Det vil si, den siden her er 5, den siden her er 5, den siden her er 5, den siden her er 5. Arealet av det kvadratet er da 5 ganger 5, eller 5 i annen. Og 5 i annen, det er det samme som 5 ganger 5, sant? Så det er 25. Så kan vi se på arealet av en av katetene her. Så hvis vi tegner et kvadrat som går ut fra den kateten her, så vil det være et kvadrat som har en side her som er 4. Denne siden her er også 4, denne 4 og denne 4. Arealet er da 4 ganger 4, eller vi kan skrive det som 4 i annen, som er 16. Så kan vi se på den siste her. Den har da vi kan tegne et kvadrat ut her også. Det kvadratet er også side 3. Sånn. Arealet av det kvadratet her er da 3 ganger 3. Det kan vi også skrive som 3 i annen, og 3 ganger 3 det er 9. Så hvis vi sjekker her da, det Pythagoras sa, det er hypotenus i annen er lik katet i annen pluss katet i annen. Så nå har vi hypotenus i annen, det er lik 25. Og så har vi den ene kateten, den var da 16. Og den siste kateten, den var da 9. Sånn. Eller katet i annen da, selvfølgelig. Så kateten i annen var 16 og 9. Og 16 pluss 9, det er 25. Så dette stemmer for denne trekanten her. Og dette kan vi bruke til å regne ut sider som vi ikke kjenner til. Fordi at hvis vi ser på en trekant her da, hvis jeg nå tegner en trekant som jeg vet har
La oss si jeg vet at denne siden her er 8, og den er 6. Og så vet jeg ikke denne siden her da. Jeg vet ikke hva den er. Men jeg vet at det arealet her, det er like stort som det arealet som går ut fra denne, pluss det som går ut fra denne. Så hvis jeg plusser sammen de to arealene her, så vet jeg at det er like stort som det arealet der. Og ut fra det så kan jeg regne ut hvor lang den siden er. Men det kan vi gjøre i neste video.